Her ligger Lady. Kattepussen. Jeg vil bare for at hun skal ligge pent. Ja. Ganske interessert i Lady. Tror det går bra det her. Bare hun ikke... Hun ligger og skjelver bak i bakbeina. Hun er helt gæren. Hun har ikke lyst til å ligge rolig. Men kattepussen er flink. Flinke begge to. Ligg pent. Ligg pent. Ja da. Glad i deg også. Ligg pent. Ligg pent. Flink jente, vet du. Kan bli gode venner, vet du. Gode venner. Hun ble skuffet. Ble du skuffet? Hun skal gå ut i stua. Kom her, Lady. Kom her. Lady. Tror du ble litt skuffet på oss, Pus? Du ble litt skuffet. Du, vær snill. Vær snill, Lady. Vær snill. Vær snill. Legg deg ned. Kom her, Lady. Koselig. Jeg bare setter på plass til. Lady. Ja da. Så glad, vet du. Oi. Vær snill, Lady. Ja. Ja, pussen er ikke så glad i å leke, skjønner du? Nei. Nei, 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 nei. Hysj. Ikke bjeff. Nei, nei, nei. Ikke bjeff. Nei, vi får vel si natta. Hysj, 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 hysj. Vær stille. Ja, det går bra, skjønner du. Det går så bra. Ja, det er hysj, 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 hysj. Vi får vel legge oss.